Isak, hvor er vi nå? Nå er vi på Dokkhuset. Ja, og her skal vi? Her skal vi spille, og det blir god stemning. Linus, hvor er vi nå? Nå er vi på Dokkhuset. Yes, stemningsrapport. Jo, den er høy, ass. Den er godt til å være in my hometown. Ja, det blir bra nå. Ja. Hele livet for deg. Hele livet for deg. Og vannet alle tårene og tårene. God morgen, Isak. God morgen. Hvor er vi nå? Jeg vet ikke helt. Du vet ikke? Vi tror ned med folk. Ja. Dagen etter doktorset. Hvordan synes du det gikk i går? Det gikk jævlig bra, ass. Det var god stemning. Ja. Yes, stemningsrapport her. Very good! Bil! Nei, vi er klart for ferge og spille noe kaffe. Ja, det blir bra. Stemningsrapport her. Vi kommer til ferge, nå er vi kommet til Kristiansund! Det blir bra! Ja, det er sant, endelig til byen som prøver å copy navnet til Kristiansand. Ikke faen. Ikke denne gangen. Nei, men neste gang. Ja, neste gang kanskje. Ja, vi får se. Det er Oskar Sylte. Oskar Sylte. Hei, vloggen. Oskar Sylte her. Da er vi på Moldefjord ferja Sofus. Oh, yes! Wow! Turné. Tull og tøys står T-en for i turné. Yes. Jeg tenker vi kutter den her. Hei, Linus. Ja. Hvor er vi nå? Nå er vi akkurat ankommet hotellet i Kristiansund. Oh, yes. Det blir digg. Her skal vi være til i morgen, tror jeg. Skal vi ikke det? I morgen være litt tidlig. Ja. Oi. Og så bære veien mot Voss. Nei, Bergen. Nei, Voss. Voss, ja. 10 timer i morgen. Det blir... ja, men gig først. Selma, hva skjer nå? Vi er usikre på om vi skal spille her eller da. Ja. Det er vel det som skjer.
det blir trangt hvis vi skal spille der, altså. Mm. Men det står her i programmet, så vi ikke spiller. Men scenen her er jo så mye større. Hallo! Det er ganske kult. Du er så sykt random, hva skjer, altså? Ja. Da blir det klubbscenen, og ikke byscenen her. Så i stedet for her, så har vi da litt tight, men all right scenen her. Så det skal nok gå fint. Litt trangt i 3-trommeslagere, men jo da, det får noe gå. Vi er forberedt på det, vet du. Da sier vi takk for oss, Kulturfabrikken.